Takk for invitasjonen til å snakke om et emne. Det føles som å stå med en teskje og tømme Nordsjøen. Men det får være med det. Det har i hvert fall vært spennende å arbeide med dette på ny med Augustin. Det er med Augustin som med Møllers tran. Får man for mye i seg, så kan det stelle til trøbbel. Mange mener det. Det er nok å tenke på reformasjonen, der vi finner et par av historiens mest ivrige tilhengere av Augustin, Martin Luther og Johannes Calvin. Tok de for mye Møllers tran? Eller vi kan nevne den interne, voldsomme striden i den katolske kirke, rundt erkebiskop Cornelis Jansen og 1600-tallets neo-augustinisme. Tok de for mye tran? Vel, vi skal bare konsentrere oss om ett verk. Og selv om det bare er ett verk, så føler jeg fremdeles at det er, apropos Møllers tran, så er det som å stå med en sprukken skje og forsøke å tømme Nordsjøen. Du har skapt oss til deg, og hjertet vårt er urolig til det finner hvile i deg. Slik lyder en av de første linjene i Augustins mest kjente verk i dag. Når hjertet er urolig, så handler det i veldig mange tilfeller om kjærlighet. Lykkelig eller ulykkelig. Slik også med dette Augustins verk, Bekjennelser. Dette verket handler om et menneske som omsider etter mange vide verdigheter finner den rette. Det går om den store kjærligheten. Banalt sagt så handler bekjennelser med vårt tidsspråk. Det handler om jakten på kjærligheten. Spørsmålet er bare hvem det er som jakter på hvem. Som kjærlighetshistorie hører bekjennelser til den tradisjonen i kirkens historie som går under navnet mystikken. For den korteste, enkleste og kan hende sanneste definisjonen av mystikk som vi har funnet, den fant jeg hos den svenske forfatterinne Maria Louise Ramnefalk. I hennes bok Mystik, en kjærlighetshistorie. Men skal det bli en kjærlighetshistorie, så må det være minst to hjerter. Det urolige hjertet, som vi presenteres for på bokens første side, det er bare den ene siden ved dette verket. Det handler også om en annen. Og i Augustins fremstilling, den aller viktigste aktøren. Vi kunne kalle denne aktøren for det målbevisste hjertet. Det hjertet som hele tiden vet hva det vil. Vet hva det vil ha, og ikke gir seg. Det er Guds hjerte. Et hjerte som ikke bare vil, men som også finner vei. Og når Augustin til sist faller i Guds armer, i en hage under et fikentre, i bekjennelses åttende bok, så er det fordi Gud har falt for ham lenge før. Falt for ham i den grad at sønnen gav avkall på sitt eget, tok en tjeners skapnad og ble menneskelik. Stod fram som et menneske og fornedra seg selv. En slik beiler, skal vi våge å si en slik stalker, er det vi møter i Augustins fortelling. Og det er denne elskeren han vil bekjenne. Men da må altså han bekjenne i betydningen innrømme at det tok så lang tid for det urolige hjertet å komme hjem. Hans hjerte befant seg nemlig et helt annet sted enn der det skulle ha vært. Hans hjerte var i det høye, og ikke i det lave.
Det var Augustins problem. Han ville ikke være der blant de små. Men, skriver han, jeg helte for skam å være liten. Og i mine egne oppblåste tanker høyrde jeg de store til. Mens Kristus sier, jeg er mild og mjuk i hjarta. Det er noe tidløst over skildringen av et menneske som på en og samme tid er en søker og en flyktning. Han er på leting, og han er på rømmen. Som tenker at Gud er langt borte, mens han er nær ved. Som forakter seg selv, og er gjenstand for en overveldende kjærlighet. En søker på ville veier, og samtidig oppsøkt. Hvem kommer til meg når andre går bort? Hvem blir igjen? Hvem vil si du er av meg? Jeg elsker din sjel gjennom alt. Hvem orker å se meg som den jeg er, og elske meg som en sønn? Det begynner å bli et liv. Det begynner å bli en bønn, synger Ole Paus. Og vi som har lest Augustin, vi gjenkjenner det. Du ser hver en lengsel i sjelens dyp, som etter det evige higer skrev salmediktet en veksels. Og veksels samtidig, John Henry Newman gav oss linjene. Jeg ville velge selv min veg, men nå lei du meg fram. Jeg ville leve vilt, var stolt og stri og stor imot. Alt sammen er det ekko for den som har lest Augustin. Og som vi skal komme inn på mot slutten, dersom tiden strekker til, i Augustins bekjennelse finner vi også nøkkelen som låser opp den moderne katolske romanen. En Undset, en Graham Greene, en Evelyn Waugh, som hver på sin vis beskriver den avgjørende, livsforvandlende innsikten. Jeg er selv oppsøkt. Selve bunnlinjen i tilværelsen. Kanskje aller sterkest formidlet av den katolske dikteren Francis Thompson i hans skildring av den himmelske sporhund. Hvordan flyktningen ned gjennom årene gradvis blir var og i stand til å beskrive i etterpåklokskapens milde lys. Denne lyd av besluttsomme skritt i en standhaftig jakt, men uten jag i majestetisk nidkjærhet. Bekjennelser, eller confessiones in libri tredicim, er uten tvil Augustins mest kjente verk, og det som er mest omtalt og kommentert i moderne tid. Han skrev det i løpet av noen få måneder i 397. Da var han 43 år gammel. Faktisk ble verket til fordi sykdom og etterfølgende rekonvalesens hadde tvunget ham til å holde sengen. Humøret mitt er det ikke noe i vei med, skriver han til en venn. Takket være Guds miskunn, be for meg at jeg ikke må kaste bort disse dagene, og at jeg må komme gjennom nettene med tålmodighet. Citatslutt. Noe måtte han finne på. Hvorfor ikke skrive Confessiones in libri tredicim? 13 bøker eller kapitler. Augustin var da som sagt 43 år gammel, og i 2 år hadde han vært biskop i byen Hippo Regius. I dag heter den byen Annaba, og ligger i det området av Nord-Afrika som den gang gikk under navnet Numidia, og som i dag heter Algerie. Fønikerne hadde grunnlagt byen. Romerne hadde tatt over den på keiser Augustus' tid. 9 år etter Augustins død gjorde vandalene byen til sin. 100 år senere, i 533, kom den under bysantinsk styre, før den i 697 ble lagt i grus av araberne. 10 år før Augustin gikk i gang med å skrive, nærmere bestemt påskedag, den 24. april 387, hadde han ikledd seg Kristus i det han mottok dåpens sakrament ved biskop Ambrosius' hånd i Milano. Samme år om sommeren
avla han et høytidelig løfte. Han hadde sverget fra nå av å leve i sølibat, og samtidig hadde han viet seg til et liv i fattigdom. Han ga avkall på en prestisjetung stilling som lærer i retorikk i Milano, for i stedet å vie seg til en usikker levevei som selvstendig intellektuell. Han ville vie seg til en livslang søken etter visdom. Denne søken hadde brått startet da han som 19-åring hadde lest en bok av Cicero. Den het Hortensius. Den er gått tapt, dessverre. Men han hadde lest denne boken, og den gjorde at Augustin satte seg et mål som lå langt utenfor horisonten for datidens kunnskapsmål i høyere utdanning. Han ville finne sannheten. Denne boka, skriver han, vende hugen min. Hun lyfte bønene mine opp mot deg, Herre. Alle mine tomme framtidsvoner bleikna med en gang. 14 år senere ventet han sammen med andre likesinnede. Eller 14 år etter han leste Cicero, så vender han tilbake sammen med andre likesinnede til sin barndomsverden på andre siden av Middelhavet. Han ønsket å etablere en form for fellesskap, inspirert av disse nymotens greiene som han hadde hørt om fra øst, og som ble kalt for klostre. Nå var sjela fri, alt tærende sut, for ære og vinning, heter det, når han gjenskaper minnet om denne lykkeligste tiden i sitt liv. Fri for all trang etter å velte seg i søla og klå sin vellyst. Som et lite barn rødde jeg med deg, mitt lys, min rikdom, min frelse, min Herre og min Gud. Aldri mer ville jeg late meg kjøpa, nå da jeg var frikjøpt av deg. Men slik skulle det ikke gå. Dit Augustin vendte tilbake, var det ikke bruk for intellektuelle. Det var prester kirken i Nord-Afrika trengte. Og i 391 ble han nærmest tvunget til å bli prest for menigheten i Hippo. I hvert fall skriver han at han gråt under hele ordinasjonen, fordi det livet han hadde tenkt seg ble gravlagt for all fremtid. Og som ikke det var nok, 4 år senere ble han biskop, og dermed i enda større grad kastet ut i den form for liv han hadde fryktet mest da han steg opp av dåpsvannet i Milanos baptisterium, det offentlige livets nådeløse stormkast og brottsjøer. Men midt i dette livet, i dette jaget, er det altså at Augustin uventet får tid til å offre tankene sine og ordene sine til Gud. Så gi meg tid, skriver han, så jeg kan tenke etter og trenge ned i djupnen i ordet ditt, og lås det ikke av for deg som banker på. Jeg vil drikke av deg og tenke nøye over de underfulle tinga i di lov, helt fra det opphavet da du skapte himmelen og jorda, og like til det evige rike jo deg i din hellige stad. Tretti år etter at han skrev dette verket, så røper Augustin at han ofte har lest sin egen bok om igjen. Og da har den hatt den virkningen at det har, sier han, løftet hjertet hans til Herren, den Gud som har vist seg rettferdig og god på alle mine onde, så vel som gode veier. Og i selve verket forteller han også hvordan en biografi om den hellige Antonius ble en mektig impuls til å sette viljen fri, sammen med andre beretninger om omvendelser som utgjør innholdet i den åttende kapittel eller åttende boken i bekjennelser. Det er der han altså forteller om det som skjedde med ham selv i hagen, da han plukket opp en bok, leste et vers fra Paulus og innså at han ikke kunne utsette valget lenger. Men vi skal ikke glemme at hele dette kapitlet, det åttende kapittel, inneholder en serie beretninger om omvendelser. Og samtidig er
som samtidige er gjenkjennelige i Augustins egen. At han tok seg tid til å skrive bekjennelse skyldes også den gjeld han sto i til sine foreldre, Monica og Patricius. Det som Monica ba sønnen sin om da hun lå på det siste, at vi skulle minnast henne ved ditt altar. Det ville nå kunne få en mye herligere oppfylling, når ikke jeg be alene, men også de mange som dette skriftemålet har kallet til bøn. Da han skrev det siste ordet i bekjennelser, og det siste ordet i bekjennelser er amen, da hadde Augustin etterlatt seg verdens lengste bønn. En 80 000 ord lang bekjennelse til Gud. Da Augustin døde litt over 30 år senere, hadde han etterlatt seg nye 1,5 millioner ord. Det er ikke jeg som har talt dem, det er Peter Brown, en augustinforsker. Og blant annet hadde han måttet forsvare den minneverdige og inntrengende skildringen av hvordan Guds kjærlighet vant over hans urolige hjerte. I kvasse ordskifter med en britisk munk som het Pelagius. Pelagius hadde sterke motforestillinger mot Augustin, og de skrev seg fra Pelagius' møte med Augustins bekjennelser i en lesesirkel i Rom. I forsvaret for sin nådelære ble det nok kanskje stundom for mye Møllers tran også for Augustin. Kanskje var det den poetiske kraften i bekjennelser som ikke tålte å bli oversatt til et teologisk ordskifte med en motstander som var vel prosaisk for en tekst som bekjennelser. Om Augustin var betydningsfull i ettertiden, i middelalderen, så gjaldt dette merkelig nok ikke bekjennelser. Bekjennelse gikk faktisk i glemmeboken. Ingen av middelalderteologene skrev fotnoter til bekjennelser. Og heller ikke reformasjonen bidro til å løfte frem denne boken. Vi må faktisk helt frem til 1800-tallet, til romantikkens tid, før bekjennelser blir gjenoppdaget. Og den tyske teologen Adolf von Harnack kunne på slutten av 1800-tallet omtale boken som den kristne tradisjonens svar på Faust. Og legg merke til de to salmene. Den ene har vi sunget, den andre skal vi synge. De to mest augustinske salmene jeg klarte å plukke ut, de er begge skrevet i første halvdel av 1800-tallet. Et unntak må vi likevel nevne før vi går videre, og det er den italienske renessansehumanisten Francesco Petrarca. For ham var bekjennelser en poetisk teologi og et alternativ til skolastikken. Det er, skrev han, det er som om jeg leser, ikke historien om en annen, men historien om min egen pilegrimsvandring. Da var 1000 år gått, og enda, boken gav gjenklang. Og enda i dag, ytterligere 600 år senere, er det mange som kan bekrefte Augustins bekjennelser. Den river oss med, ikke bare tilbake i tid, men den river oss på en måte inn i vårt eget liv. Den er som en dør som vi inviteres til å gå inn i, for å få øye på hva som kan skje. Der var vannet. Det er to måter å lese på. Å lese litterære tekster på. Fordi i enhver tekst så finnes det to krefter. Vi kan kalle den ene for sentrifugalkraft, og den andre for sentripetalkraft. Ord får oss til å tenke på ting og forhold i virkeligheten, eller den gang.
Men ord også i stand til å danne mønstre sammen med andre ord. Og bli til narrativer eller fortellinger. Og metaforer eller bilder. Bekjennelse kan vi lese med stort utbytte som en historisk kilde til kristendommens ideinnhold og ytre vilkår i deler av det romerske riket, sentralt og perifert, på overgangen mellom det 4. og 5. århundre, sett gjennom et enkelt menneskes evne til å observere. Det er som å lete på et arkeologisk utgravningsfelt etter spor, bare med den forskjell at her er det snakk om spor i ord. Vi kan ha stort utbytte av å lese bekjennelse på denne måten, men vi har ikke fått med oss alt som den boken handler om. Den handler nemlig om Gud, den usynlige. Og om en usynlig verden. Om Augustins verden, som lenge var uten Gud, trodde han. Men se, der tok han feil. Om Guds verden, Guds forunderlige gjerninger, for å bruke et uttrykk Augustin foretrekker. Og slik byr Augustins bekjennelse frem som en utvidet kontekst, en resonansbunn for alle de former av menneskeliv og menneskelige valg, gode og dårlige, som til sammen utgjør den historien som Augustin forteller. Om seg selv og om de menneskene han har møtt, og som var betydningsfulle andre i livet hans. Slike usynlige sammenhenger er ikke utilgjengelige. Vi kan få tilgang til dem gjennom ord og tegn. Derfor er det om å gjøre for Augustin å takke for sin skolegang, som lærte ham ordene, deres mening og deres bruk. Uten denne kunnskapen, sier han, hadde han ikke kunnet vite noe om Eneas' mot og besluttsomhet og om Didos ulykkelige kjærlighet. Hvor kjent Vergils fortelling om Eneas enn var, og hvor mye det enn ble terpet på den i skolen, fortellingen om Augustins vandringer utspiller seg et langt større landskap, og det landskapet er ikke fiktivt, selv om det er usynlig. Med tanke på de verdiene som oppdragerne og lærerne i skolen mente var tilstrekkelig for et godt liv, måtte Augustin sukke og si, «Sjela mi har så trangt deg et hus. Gjør du det større?» så du kan komme inn. Det er til nedfalls, bygger du det oppåt. Den store sammenhengen, den store resonansen, er ikke ukjent. Den har Gud åpenbart, eller rettere. Du har løynt det for de vise og forstandige. Men åpenbærer det for de umyndige små. Denne usynlige sammenhengen er til stede i bekjennelser i form av to historier. Augustins bekjennelser består av to billedvever som er vevet sammen. Og her er vi ved det sentripetale. For en historie eller en fortelling henger sammen ved hjelp av ord som er satt sammen i en rekkefølge som gjør at vi kan gjenkjenne det som noe mer enn det som skjedde der og da. Vi snakker ikke om å gjenkjenne det som gikk for seg i Kartago og Roma og Milano på 300-400-tallet, for der har ingen av oss vært, og ingen kommer til å komme dit av oss. Men vi kan gjenkjenne noe som kan skje i alle menneskers liv. Nemlig å kunne vende tilbake til den Gud som vi har vendt ryggen til. To historier bruker Augustin. To historier vever han sammen. Den ene er en stor, ja, altomfattende, det er frelseshistorien. Den historien som vi faktisk sier frem hver søndag i messen. Etter at vi har lyttet til evangeliet og de andre tekstene, etter at vi har hørt på prekenen, hvor presten har gjort så godt han kan, så legger kirken den store historien i vår munn. Hvorfor? Jo, for likesom å si, nå har vi hørt noen tekster lest, og presten har sagt noe mer eller mindre velvalgte ord om dette, og alt sammen var stykkevis, og kanskje var det dunkelt, men det gjør ikke noe, for her er sammenhengen, konteksten, der dette hører hjemme. Det er dette det handler om.
Augustin har mange versjoner av dette. Her er en av dem. Av denne store historien. Han som er selve livet vårt, steg ned til oss. Og bar vår død og tynte han med sin ovnøgd av liv. Med toremål ropa han til oss, så vi skal vende attende til han. Inn i den løgnde heilagdomen han kom fra hit ned til oss. Først tok han bostad i møya sin lekam, og gikk der inn i menneskenaturen, vår døyelige lekam, så vi ikke for alltid skulle høre døden til. Derifra gikk han, like en brudgom som går ut av sitt løgnrom, og gleder seg som en kjempe til å renne sitt skeid. Han tvika ikke og stana ikke på vegen, men ropa høgt med ord og med dåd, med død og med liv, med nedferd og med oppståe, at vi skulle vende om til ham. Han ble borte for øynene våre, så vi skulle gå inn i hjertet vårt og finne han der. Bort fra oss gikk han, men er likevel midt imellom oss. Han vil ikke være lenger hos oss, men enda går han ikke fra oss. Nå, når livet er stige ned til dykk, vil da de ikke stige opp og leve? Men hvor høgt har de etla dykk, de høgfødte, som set dykkar munn i himmelen? Stig ned, så de kan stige opp. Ja, stige opp til Gud. Og så er det den lille historien, som er inne i den store, men liksom fra et annet perspektiv. Og det er lignelsen om den fortapte sønn. Den store handler om hva Gud har gjort og gjør, for historien er ikke avsluttet. Den pågår, den er ikke fortid, vi befinner oss midt inne i den. Den lille historien handler om et menneske, en sønn som tar gale valg, for så omsider å fatte et riktig valg. Det handler om å flykte bort og å vende tilbake, vende hjem, komme til seg selv. Hemmeligheten i bekjennelse består i at disse to historiene liksom virker på hverandre. Den store historien korrigerer den lille. Distansen mellom faderen og den bortkomne sønnen blir liksom korrigert litt. Og det at sønnen kommer til seg selv blir heller ikke så enkelt. Den fortapte sønnen i Augustins fortelling, han har mange å bryne seg på, men han har mange som hjelper ham på veien. Ja, som han ofte sier, men det var du, Gud, som talte til meg, sier han når han forteller om hvordan moren maste på ham. Kjæringssnakk kan være Guds tale. Vi kan si Augustins fortelling kan stundom til en forveksling minne oss om Askeladden, som ikke hadde kommet et skritt videre på veien til prinsessen og den halve kongeriket uten de gode hjelperne. Uten at han hadde vært lydhør for hva som møtte ham på veien. I lignelsen metter sønnen seg, den fortapte, med belgfruktene som grisene åt. Og slik grisemat var det Augustin ble servert i skolen, forteller han. Blant venner, i samfunnet, blant datidens populære religiøse lærere, samtidig som foreldrene, skolen, vennene, samfunnet bidro til å føre han på veien på en merkelig måte. I Augustins verk er den store historien, historien om han som steg ned, den er skjult til stede i den lille. Den lille historien handler om en sønn som forlater sin far for å vinne seg selv, vinne den hele verden for å mette seg. I den store handler det om en sønn som forlater sin fars hus for å miste seg selv, for alle villfarne sønner og døtre. Hva er drivkraften bak det? Som kan veie opp den drivkraften som fører alle fortapte sønner og døtre
på ville veier. Kreftene som Augustin ligger under for, ja, de kan vi sammenfatte med at han hele tiden egentlig vil etterligne Gud. Selv i synden nærer mennesket seg ved ran av Guds sødme. Det er intet annet enn farsarven sin, den fortapte sønn svirer bort i det fremmede, skriver Ørnulf Ranheimsæter. Men sønnen gir avkall på å være Gud lik, holder mennesket på med å imitere Gud, stiller frem et vrengebilde av ham, forsøker å mette seg med det skapte, vi leitar etter lykka og sela i det landet der dauen rår. Den drivkraften som åpenbarer seg sønnen med stor S, er kjærligheten. Det er den eneste som kan føre alle tapte sønner og døttere tilbake til Gud. Det er den vendingen som verket beskriver som en prosess, og ikke som et enslig øyeblikk. Augustin beskriver denne vendingen som menneskets pondus, eller tyngdekraft. Det er det samme som han i andre deler av boken beskriver som uroen. Hvilken drivkraft, hvilken tyngde var det som ble åpenbart i sønnen som steg ned, den kraften som førte han hjem? En kjærlighet uten ende. Hvilken pondus! Enhver lekam, skriver Augustin, enhver lekam blir dregen av tyngda mot sin stad. Tyngda dreg ikke bare nedover, men mot sin stad. Ellen strekker seg oppover, steinen nedover, begge blir påverka av tyngda si, de søker sin stad. Det som ikke er velordnet, er urolig. Når det blir rett ordna, fell det til ro. Mi tyngd er min kjærleik. Pondus meum, amor meus. Og vi blir og denne dreg meg, kvar eg enn blir dregen. De gåve, sier han til Gud, set oss i brann. Og vi blir dregne oppover. Vi kveikist, og vi hastar i veg. Vi går opp dine vegar i hjartet, og vi syng oppstigningssongen. Av din eld, din gode eld, kveikist vi, og vi hastar i veg. For vi dreg oppover til freden i Jerusalem, og eg gledde meg saman med deg som sa til meg, vi vil gå til Herrens hus. Men vi er ikke ennå der. Augustin er ikke der når han skriver bekjennelser. 10 år etter sin dåp, og etter å ha blitt biskop til og med. Han er ikke fremme. Uroen har ikke lagt seg. Vi befinner oss i det uferdige. Og det underliggende problemet, det spørsmålet som nager og gnager hos han, det er dette. Hvorfor skulle dette ta så lang tid? Og hvorfor skulle han vandre så langt bort? Hvorfor så sent? Sero te amavi, pulchritudo tam antiqua et tam nova. Sero te amavi. Seint har jeg elska deg. Du fagre, så gammal og så ny. Sjå! Du var i det indre, og jeg var utenfor. Du var jo meg, men jeg var ikke jo deg. Du kalla og ropa og braut gjennom døvskapen min. Du blengte og skein og jaga blindskapen min bort. Jeg dro inn angen din, og nå stunder jeg etter deg. Jeg fikk kjenne smaken av deg, og nå hungrar og tyrstar jeg etter deg. Du har rørt ved meg, og jeg låga opp i lengt etter din fred. Der var Lasse. Hvorfor tok det så lang tid? Jeg tror det er to svar på dette spørsmålet.
To svar som gjenspeiler den dobbelte betydningen av ordet bekjennelse. Det skyldes Augustin selv. Mange år var noe lidende. Hele 12. Siden han i mitt 19. år las Ciceros Hortensius, og lengten etter visdommen vakna i meg. Men framleis tvika jeg med å vise all jordisk lykke fra meg, og offra meg helt for å leite etter sanninga. Endå er denne leitinga, jamvel om en ikke finner, mykje meir verdt enn å eige all verdsens skattar og rike og vassa i sanselige nytingar. Det andre svaret på spørsmålet, hvorfor så lang tid, er at den lange veien gjenspeiler den veien sønnen valgte. Ordet ble kjød og tok bolig blant oss. Gud kunne utmerket godt ha tvunget og trollbundet menneske med sin allmakt. Han roper, men krenker ikke vår frihet. Og fordi sønnen kom og ble menneske som vi, så handler Gud også gjennom tiden. Gud er den utrettelige såmannen. Han er den tålmodige og målrettede byggmesteren. Å tre ut av tiden for å, liksom, å gripe øyeblikket som om det aldri skulle få gå, det er ikke mulig. Å skulle beskrive det hele ville være like umulig som å beskrive skapelsens hele på den fjerde dagen. Eller bare gjengi de lyse øyeblikkene på veien. Og her finner vi også, tror jeg, nøkkelen til Augustins bruk av ironien. Det som skjer, er ikke alt. Det er mer. Det er alltid mer. Sånn som når han skulle søke bedre beite i Roma som talelærer. Du laga det slik, sier han til Gud. Du laga det slik at jeg let meg overtelja til å reise til Roma og halla fram lærergjerninga der i staden. For i Kartago, i dette må jeg sanna lovprisa din djupe visdom og miskunn, som alltid er oss nær. Du var det som for sjelefrelsa mi fikk meg til å byte værestad her nede. Du gjorde Kartago utålelig og Roma tillokkende for meg, utan jeg visste det nytta du både deira og mi hugville til å styre stega mine på rett vei. Og enda til og med moren Monica, som står der med bønn og gråt, hun ba om at han ikke skulle reise sin vei til Roma. Men i din visdoms djup såg du hva som innst inne var bøna hennar. Du gjorde ikke det hun den gangen ba om. Så hun skulle få det hun alltid ba om. Det er tid for å runde litt av her. Og skal vende tilbake til spørsmålet. Hva handler bekjennelser om? Og en måte å svare på det lar seg formulere ved hjelp av noen linjer, noen setninger jeg fant i en prekensamling, forfattet av en av de fineste norske lutherske prestepenner i nyere tid, nemlig Ole Sæverud. Han skriver i en preken i samlingen som heter En rundsnipp kneppes bak. Da Gud hadde skapt alt, så han på sitt verk og fant at det var såre godt. Men før verket var ferdig, mens han holdt på å skape, ingen av oss vet hvordan det så ut i verden da, men kan det ha vært annet enn et kaos av uharmoniske former og forhold, med et og annet riktig vakkert, et og annet ferdig, midt i det uferdige. Da Guds sønn ropte fra korset, det er fullbrakt. Da var hans verk ferdig, uten plett og lyte, en evig og fullkommen frelse, tilgjengelig for alle, gyldig i himmelen og på jorden. Men mens frelsen ble til, da var det lidelse og død, blodig og himmelropende, urettferdighet, isprengt, en og annen antydning om hva som var i emning, et og annet tegn
på at nå var synderen ved å bli gjort rettferdig for Gud. Og så fortsetter han. Helligånden skal også en gang se tilbake på sitt verk. Og det skal være såre godt og fullkomment. Men om han er ved begynnelsen av det han skal gjøre, eller midt i, eller snart ferdig, så det vet vi ikke. Vi vet bare at ånden er med oss i dag, i det uferdige, i det vordende. En hel og hellig vilje i syndens sønderbrutte verden, skapende, formende, ubøyelig rettet mot et mål, et fullkomment, hellig Guds folk. Så langt ser vi ut. Utsagnet handler hverken om Augustin eller om bekjennelser. Men likevel tenker jeg at det knapt har vært formulert dypere på norsk hva Augustins verk bekjennelser handler om. Dette er koden. Dette er lerretet. Augustin spenner ut for å skrive ikke bare sitt liv, men også deres liv som leser det han har skrevet. Du har skapt oss til deg, og hjertet vårt er urolig til det finner hvile i deg. Den store historien og mitt indre, og en mindre inne i den, den bortkomne sønn. Men er Augustins bekjennelser historien om hin enkelte? Hva med kirken? Ja, jeg tror, etter å ha lest Augustins bekjennelser noen ganger, og sist nå, forrige vinter, så synes jeg å oppdage at kirken er til stede overalt i hans livshistorie. Er den der. Og den er fremfor alt avbildet i Monikas forbønn. Hadde du spurt Augustin, hva var det som gjorde at du ble omvendt? Så er jeg sikker på han først av alt vil ha vist til Monikas kjærlighet og bønner og tårer. Det gikk ikke natt eller dag uten mor offret av til deg av sitt hjerteblod. Med alle de tårene hun gret for meg, og du leide meg på underfulle veger. Og en biskop, selveste Ambrosius, mistet tålmodigheten av maset til Monika om at Ambrosius måtte, nå måtte Ambrosius snakke med Augustin. Ambrosius mistet tålmodigheten med dette maset og sendte henne bort med beskjeden, så hvis som du lever, må du lita på at en slik tåresån ikke kan gå fortapt. Og Augustin legger til, ofte senere, når vi taler sammen, minte mor om disse orda. Og sa at for henne hadde de vore som i røyst. Kirken er der hele tiden, like tålmodig og utålmodig som Monika. Og så utgjør kirken også fellesskapet av de små. Den innbydes kjærlighet mellom brødrene og fellesskapet av de små. Og best av alle eksemplifiserer eller skildrer Augustin dette i det 8. kapitlet, hvor han forteller om Victorinus' omvendelse. Denne retorikklæreren som hadde begynt å lese i Bibelen. Og hver gang han ble konfrontert med dette, svarte «Ergo parietes facium Christianos». Er det slik at vegger gjør oss til kristne? Men til sist søker også Victorinus det lave, der hvor Kristus er, han som er mild og mjuk av hjerte, og til den enkle sjeleføde, sakramenta til ditt audmjuke ord. Jeg skal slutte med et sitat av den norske litteraturkritikeren og forlagsmannen Gordon Hølmebakk. Han skriver et sted i forordet til en norsk
oversettelse av noen noveller av den amerikanske katolske forfatteren Flannery O'Connor. Så skriver Holmebakk at katolsk kristendom var båret av en forestilling med uvurderlig verdi for litteraturen. Den dramatiserte den menneskelige sjel. Han kunne godt ha sagt Augustins kristendom, men det kom jo ut på ett. Og den som har lest litt katolske romaner, og må si hvilke konvertitter har ikke gjort det på veien, kjenner igjen uttrykk som en hånd på min skulder, et rykk i snøret. Hadde jeg trodd på Gud den gangen, kunne jeg også ha trodd på en hånd som rørte ved albuen min, og en stemme som talte. Eller som, i hvert fall etter min smak, den fremste av dem alle. Evelyn Waugh oppsummerer, kanskje også treffer, kjernen hos Augustin. Kanskje, sier han, et sted i gjensyn med Brideshead, kanskje alle våre kjærligheter kun er antydninger og symboler. Omstreifer språk, skriblet på portstolper og brolegninger langs den slitne veien som andre har vandret før oss. Kanskje er du og jeg arketyper. Og dette vemodet som noen ganger senker seg mellom oss, springer ut av skuffelser i letingen. Der vi begge presser oss gjennom og hinsides den andre, og nå da fanger et glimt av skyggen som svinger rundt hjørnet noen skritt. Takk for det.